Gratulerer og velkommen til Masterclass. Det blir en spennende tid fremover. Og vi skal begynne med å plukke frem de positive triggerene dine. De vil være en veiledning for deg selv når du skal begynne å jobbe. Først og fremst med hvordan du tenker og hvordan du produserer. På engelsk heter det narratives, og på norsk så er det historier. Men det er altså den konstruksjonen som vi har inni oss av vår egen, det vi kaller for virkelighet. Vi skal endre på virkelighetsoppfattelsen. Virkeligheten sånn som den er, det er kjempefint. Alt sammen som er manifestert, er manifestert. Det trenger du egentlig ikke tenke noe mer på. Det som er viktig, det er at du kommer inn i den kreative energien hvor du får brukt det selv til å ta ut ditt potensiale. Da må vi finne ut hvem du er. Så du begynner nå først med å konstruere en mye sterkere forståelse av hvem du er. Måten du skal gjøre det på er som følger. Du skal skrive inn en mail til meg, og så skal vi hjelpe deg. Når jeg sier vi, ser vi flere som hjelper deg til å definere de positive triggerene, som gjør at du forstår hva det er slags drivkraft du har inni deg for å orientere deg og begynne navigasjon. Dette skal vi holde på med i 40 dager. I 40 dager så skal du tenke på deg selv, og du skal tenke på, ja, du tenker på andre også, men du skal tenke på deg selv, hvordan du bruker din måte å være på til å produsere kreativitet, det vil si handlinger som har en inspirasjon inni seg. Og da er det sånn, når du skriver mer nå, så tar vi kontakt med deg, og så bukker vi en time. Vi bruker sånn kanskje 3 kvarter mot en time på å definere her, og så blir det enten jeg eller noen andre coacher som kommer inn og hjelper deg å definere de positive triggerene. Så hjertelig velkommen igjen til Masterclass. Vi gleder oss til dette året hvor vi skal være sammen, tenk på det, vi skal være sammen annenhver onsdag i ett år. Det blir kjempespennende, det blir et community, vi blir mange som er med, og du kommer til å lære av alle sammen. Det er hensikten med å være i Masterclass. Så igjen, gratulerer, vi ses!